Da klokken passert 10, så da ønsker vi hjertelig velkommen til dagens seminar. Jeg heter Jon Svenningsen, jeg leder for Klimapartneret Trøndelag. Vi arrangerer dette sammen med Norsk Klimastiftelse. Anders introduserer seg selv straks. En praktisk detalj. Vi har to som skal si noe gjennom Teams, og vi kjører et opptak på Teams. Så hvis det noen som absolutt ikke vil høres eller ses, så kan man sitte godt bak i salen og ikke si noe. Så med det, hjertelig velkommen. Dette blir spennende. Jeg gleder meg til å høre mer. Og Anders, du kan ta oss kort igjennom. Ja, tusen takk, Jon. Anders Bjertneseth, jeg er redaktør i Norsk Klimastiftelse og for alt vi gir ut, og for Energi og Klima, som er Klimastiftelsens nettavis. Vi er Norges grønne tankesmie. Klimastiftelsen har holdt på nå i 10-11 år med forskjellige arbeid knyttet til seminarvirksomhet, frokostmøter, utgivelser, mange saker og ting som handler om å få det grønne skiftet til å gå fortere. Vi har med en liten bunke her. Noe av det siste vi har gitt ut nå er et notat som oppsummerer denne her siste rapporten fra FNs klimapanel som kom for noen uker siden, som dere kan plukke med dere så lenge det er papirutgaver tilgjengelig, og hvis ikke så finnes alt sånt på nettet hos oss. Det vi skal snakke om i dag er jo et utrolig stort og spennende og viktig felt, fordi at når vi ser på de her svære systemene som vi må forandre, så er det på en måte energisystemet, og så er det matsystemet. Det er de to store liksom, globale sektorene som vi er nødt til å gjøre noe ordentlig med, og all klimapolitikk handler jo egentlig om ting vi gjør lokalt. Ting som skjer i bedrifter, i husholdninger, rundt omkring på lokalt nivå. Det hjelper ikke så mye om det sies mye bra i Glasgow og Paris hvis dette ikke implementeres på lokalt nivå på en eller annen måte. Og da spør vi her i dag, kan matregionen Trøndelag lede overgangen til et matsystem som kombinerer lønnsomhet med bedre ressursutnyttelse og lavere klimagassutslipp? Hva er hindrene og hva er løsningene? Hvordan produserer vi? Hvordan transporterer og prosesserer vi? Hvordan håndteres matproduksjon i handelen? Hvordan opptrer vi som forbruker i husholdningene, og hvordan er vi håndterer avfallet? Det er et langt lerret, mange ting som henger sammen. Vi skal først få Eva Falk fra NTNU, som leder NTNU sitt arbeid på dette feltet, som skal gi oss et overblikk, matressurser på avveie. Det er en slags bred inngang til hele denne store diskusjonen vi skal snakke om. Og så da ønsker jeg bare velkommen til dere alle, og gir Eva ordet. Tusen takk. Matressurser, det er en av mine hjertesaker, så jeg er veldig glad for å være her, og trivelig å se folk fysisk, og så er det litt sånn hvordan presenterer vi for folk når det er fysisk. Det er jo litt sånn uvant nå etter så lang tid. Men først så vil jeg ta dere med tilbake i tid i Barentshavet, når jeg som ung forsker var med SINTEF og skulle jobbe med prosesslinje ombord og prøve å utnytte mer av råstoffet. Vi gikk og vassa i fisk. Det var blod, det var levende liv, og det var matressurser som om kort tid skulle gå til spille. Og jeg kjenner at jeg får litt frysninger når jeg snakker om det fortsatt. Det er 20 år siden. Men det er veldig viktig å ivareta matressursene bedre. Og i og med at jeg har den bakgrunnen jeg har, så er det da hovedsakelig mat jeg kommer til å snakke mest om. Men jeg har en del tall, for vi er veldig gode på å måle ting i Norge. Så først å sette litt i system. Ja. Så er det holdbart sånn vi produserer maten vår i dag, et spørsmål. Vi koster en tredel av maten. Maten påvirker helsa. En tredel har overvekt, og en tredel dør av hjertesykdom. Og mat står for en fjerdedel av jordas klimagassutslipp. Det her har med det å gjøre. Det har med
holdbarhet på kloden vår. Det har med holdbarhet på naturressursene og maten vår. Det har med holdbarheten på oss, hvor lenge vi lever. Det har med hva vi spiser. Og det har med lokalsamfunnene våre. Er mat løsningen eller problemet? Så jeg skal gå gjennom noen begrep, og jeg har bevisst ikke valgt å si definisjoner. Tall og mengder, klimapåvirkning, rammebetingelser og litt om muligheter. Begrepet. Et bærekraftig matsystem, ja. Vi bruker ordet mer og mer matsystem nå. Verdikjede har det vært noe om mye tidligere. Og det er jo den kjeden fra ressursene og frem til forbrukerens bord, men også videre hva som skjer med maten, som da vi ikke spiser. Men et bærekraftig matsystem, det skal sikre nok mat og næringsstoffer til alle på en måte som sikrer at det er økonomisk, sosialt og miljømessig er mulig å fortsette på den måten også til fremtidige generasjoner. Så det ligger bak et bærekraftig matsystem. Så det var litt men det er økonomisk bærekraftig. Det snakker man om det lønnsomt, sosialt bærekraftig med positive samfunnseffekter og miljømessig bærekraftig, positivt eller nøytral påvirkning på klima og miljø. Det er veldig enkelt sagt det her. Men det er veldig viktig at vi også bruker riktige ord og uttrykk i det her. Og mye bestemmes fra EU. Så vi hadde et EU-prosjekt, det var i rundt 2000, som gikk på å utnytte sjømat bedre. Og da brukte vi ordet biprodukt. Men det var feil å bruke, for at biprodukt, da har du allerede sagt at du ikke skal bruke til mat. For at da er det at det er håndtert etter kravene. Det er ikke håndtert etter kravene i hygieneregelverket, men biprodukt-forordningen. Så ensilasje, for eksempel, eller at det er transportert uten kjøling og så videre, det er biprodukt. Så det skal aldri benyttes til humant konsum. Og biproduktene de deles inn i ulike kategorier, avhengig av hva de har lov til å anvendes til. Du bruker ordet restråstoff i større grad, og det er definert som de delene av produktet som ikke, eller delene av råstoffet som ikke er ansett å være hovedproduktet. Og den kan også bruke ord som sidestrømmer og plussprodukt og koprodukt. Hvis vi ser på det med matsvinn og matavfall, så brukes det jo litt forskjellig avhengig om det er EU-regelverk, om det er FAO, eller om det er når vi skal rapportere i Norge. Det som EU og FAO bruker ofte, det er at food loss, altså matsvinn, det er fra naturressursene og frem til inkludert av industrileddet. Mens food waste, matavfall, det er fra distribusjon og inkludert husholdningene. Så det er litt ulik måte å måle på. I Norge så var han tidlig ut med en bransjeavtale for å håndtere matsvinn. Og der er det nok. Det er jo i hvert fall over 103 når jeg snakket med Aina i Matvett her tidligere, som er med på den avtalen. Det kan jo hende at det har blitt flere og, det har blitt flere, og flere etter hvert. Så den var tidlig ut. Men i det arbeidet så er matsvinn det som er alle nyttbare deler av mat som produseres for mennesker, men som enten kastes eller tas ut av matkjeden til andre formål enn menneskeføde. Så fra tidspunktet når dyr og planter er slaktet eller høstet. Det betyr egentlig at en del av de ressursene som kan gå til mat, hvertfall som jeg ser det, de er ikke inkludert i matsvinn. Her er det mye mer og råstoff som kan inkluderes. Men det er en startet tidlig med det her i Norge, og derfor så satt nå kanskje litt standarden for hvordan den skal måle fremover. Da skal jeg si litt om tall og data. Og vi er veldig gode på å måle i Norge. Det her er tre nylige rapporter med da fra Norsus Matvett og så to fra Sintef, som da måler matsvinn. Det optimale har nok vært at det har vært i én rapport. Det synes jeg har vært veldig fint når jeg har forberedt denne presentasjonen. For sjømatindustrien, sjømatsektoren, den er ikke inkludert i de dataene fra Norsus og Matvett. Men fra november nå, så kommer det en rapport som inkluderer alt. Da blir det litt enklere. I Sintef så har han jobbet med sånne data i over flere år, og sett på
og sett på da rester og stoffer, ikke bare matsvinnet. Liksom. 432 000 tonn matsvinn i Norge i 2019. Her er det en del usikkerhet i dataen. Det er noe som ikke måles, og de, i denne bransjeavtalen så er det stort sett store bedrifter som er med. Det er en del små og mellomstore som ikke blir med, er med, og også noen andre usikkerhet i dataen. Men dataen blir mer og mer riktig etter hvert som man måler. Og det er 417 000 tonn fra mat foruten sjømatsektoren, og så er det 15 000 fra sjømatsektoren. Hvis man ser på hvor hen det her råstoffet kommer fra, eller hen matsvinnet genereres, så er det 55% som kommer fra husholdningene, så det er veldig høyt. Og 22% fra matindustrien. Vi måler også hvordan det går med matsvinnet. Det reduseres, og målet til denne bransjeavtalen det er at den skal redusere til 15%. 15% til 2020. Så her ser vi at dagligvarehandelen ligger veldig bra an, har redusert mye fra 2015, mens matindustrien ligger litt etter. Så nå er det jo 2020-data tilgjengelig om kort tid fra begge de sektorene. Cirka 2% av matsvinnet kommer fra industrien. Det er en stor variasjon mellom matvaregruppene. Her er et eksempel fra matvareindustrien. Der ser man at det er en del, ja, ikke sånn veldig stor forskjell mellom matvaregruppene, men hvis man ser på grossistleddet, så er det hovedsakelig frukt og grønt som tapes. Mens fra dagligvare så er det brød og bakevarer i tillegg til frukt og grønt. Nå har jeg ikke valgt å ta med de her kurvene for å vise det til dere nå, men jeg vil anbefale å gå inn i de her rapportene og se. Her er det mye interessante data. Så hva skjer med matsvinnet fra matindustrien, de nyttbare delene som ikke går til mat? Da er det 20% som forbrennes, resten utnyttes. En stor andel da går til dyrefôr, og her ja, 54% av det matsvinnet da går til dyrefôr. Og her er data som ikke kommer fra der sjømatindustrien er med. De kommer her. Og det er også veldig grovt satt opp, men her er restråstoffet. Så her er det ikke bare matsvinn, men det da kan utnyttes som er med. Og da ser man at 17% biogassenergi, og konsumprodukter 13, og fôr 309. Så her er det mye som går til fôr. Og så setter jeg opp det spørsmålet her, bør mer av dette på til humant? Litt mer råstoffdata for sjømat. Det er 1 million tonn omtrent. 26% som er tilgjengelig i restråstoff. 85% utnyttes. Men her er jo skrevet og kan oppgraderes. For det her er jo ikke det som går til, eller det er en liten andel som går til mat. Og 158 000 tonn utnyttes ikke. Og så kommer det interessante inn, det her med lav bearbeidingsgrad. Hvis at vi nå selger fisken helt ut av landet, så er det jo her restråstoffet genereres i utlandet. Og da er det i hvilken grad man da utnytter råstoffet. Vi vet jo at det er veldig ustabilt og trenger konservering det her. Så bearbeidingsgraden den er 28%, og utnyttingsgraden for pelagisk, det er altså sild og makrell, den er på ca. 100%. For laks er den over 90, og for hvitfisk så er den veldig lav, den er 59. Mens ja, så utnytting, det er utnyttingsgraden. Men grad av prosessering er lavere da for pelagisk 5%, og for laksen 18, og hvitfisk er det 58. Hvis du ser på matsvinndataen, de nye matsvinndataene her fra 2019, så er det da på 15 000 tonn, og det er 2-3% tonn per tonn mat produsert.
Det er sånn man beregner på det. Og her ser man forskjell på laksefisk, pelagisk, hvitfisk og fiskematprodusenter. Så hvis dere ser veldig avvikende data i materialet, så er det viktig å tenke på, er det matsvinndata eller er det av restråstoffet som beregnes? Jeg synes det er en veldig fin database som er laget for det marine, for å vise hvordan de her produktstrømmene går. Her er det som utnyttes av restråstoff. Så her går det til hovedsakelig til fôr, som dere ser her. Og en liten andel som går til konsum, som er den der. Nå er det meningen at dere skal forstå alle de her kurvene her, men det er bare for å gi en liten smakebit på hva som finnes. For her kan jeg gå inn og se på data. Vi ser på Trøndelag i dette bildet av restråstoff, så er det jo hovedsakelig akvakultur som genereres, eller fra akvakultur, og en liten andel andre ting, og det er nok mye skalldyr inni den. Internasjonale tall på hvor i verdikjeden mattappet oppstår. Den her synes jeg er veldig interessant. Det viser at vi i Europa, der er det forbrukerleddet som genererer mest matsvinn. Mens i mindre utviklet land, så er det under produksjon og håndtering. Det her skyldes nå mye man ikke har god kjølekjede, blant annet, men også en del andre ting som inngår. Nå har det kommet noen nye data som viser at dette bildet ikke nødvendigvis ser akkurat sånn ut. Men dataen her fra 2011, det er de siste gode dataene man har, sier man i FN. Hvis det skjer her nå, det skjer spesielt på Europa, så er det omtrent akkurat det samme som er funnet i Norge. Det synes jeg var interessant når jeg gikk inn og så på de her dataene. Så her er det omtrent, ja, her er det 23% fra produksjon og 52% fra husholdningene som tappes. Den nye rapporten som da går på matavfall, den viser at den har mye data. Jeg har gått inn og sett på de her dataene. Det er fullt med tabeller. Men en del av de her tallene synes jeg virker veldig rar. Noen er alt for lav, at vi bare har kastet en sånn 20 kilo i året for noen land. Det synes jeg høres litt mistenkelig ut. Og andre som har oppi 100, så det er nok litt ulike måter å måle på. Men for Norge så er det nå de her samme dataene, men at vi kaster 79 kilo per person. Og det er over det globale snittet. Så skal jeg si litt om klimapåvirkninger. Og matsvinn er jo en veldig stor utfordring, og her går det mye ressurser til spille. Det bruker mye landbruksjord, det er viktig råstoff som vi kaster, men som vi må importere fra andre land, og som det er mangel på. Men når man ser på det med klimapåvirkning da, og karbonfotavtrykk og utslipp av klimagasser, så er det en illustrasjon som ofte brukes der. Jeg synes den er veldig fin. Det er jo ikke noen sånne gode data, men den er veldig illustrativ i hvert fall. Så hvis matsvinn var et land, så har det kommet til å være verdens tredje største land på utslipp av klimagasser. Så det er betydelige mengder, da etter Kina og USA. Jeg bruker også en sammenligning som går på det med at det er 3 ganger mer enn fra fly i verden. Selve matproduksjonen, den er ansvarlig for 26% av globale drivhusgasser. Det er også veldig høyt, men hvis man ser på tallet så på det som kastes, at det er 6% som da kommer fra mat vi aldri spiser, så er det egentlig dramatiske tall, synes jeg. Så her ser man hva som da er tapt i verdikjeden, og hva som er tapt i husholdningene. Det er en ny rapport som viser at dette tallet er enda høyere globalt. Og
For der har de begynt å se litt mer på det primærleddet til på landbrukssida. Og når de legger til det, så er matsvinn ikke bare en tredel, men det er opp mot 40% av all mat. Og når man regner på det, så er det 8-10% utslipp av klimagassene som kommer fra mat vi aldri spiser. Og rapporten viser at omfanget ikke har vært forstått før. Nå kommer det nye data om noen måneder fra FN, som nå kan beskrive det bildet litt mer. Men det som har med energi har jo selvfølgelig en stor betydning her. Og hvis man skal regne på med LCA-analyser eller regne på klimapåvirkning i det her, så vil energi ha. Dette skal jeg ikke gå inn på, men det er avhengig av hvor maten produseres. Men her jeg forstått, her er det mye diskusjoner, og det er en global utfordring. Og i Norge så importerer vi jo utrolig mye mat. Det er selvforsyningsgraden 40. Ser på klimagassutslipp fra norsk matsvinn, så det er også beregnet av Matvett, og det utgjør 1,26 millioner tonn CO2-ekvivalenter i 2019. Her er ikke sjømatdataen inkludert, og det har blitt redusert med 14% siden 2015, så det går riktig vei. Så vil jeg vise til de internasjonale dataene igjen, og en interessant illustrasjon som viser hvor mye man er med å påvirke klimagassutslippene hver enkelt person i ulike land. Så her ser vi at Europa har 680 kilo karbondioksid, mens i Afrika så 210. Jeg skal si litt om rammebetingelsene. Vi skal kaste 50% mindre mat innen 2030. Det sier FN, det sier EU, det sier Norge. Det er flere rammebetingelser, og her er bare et lite utvalg. European Farm to Fork og Circular Economy Action Plan, det er begge strategier og handlingsplaner fra The Green Deal, European Green Deal. Her er det mye som vil påvirke oss fremover. Og spesielt Farm to Fork-strategien, altså matstrategien til EU, som ble lansert i fjor, den har pekt ut av Food Loss and Waste Prevention som et av hovedtiltakene. Det vil være en merkereform som vi vil oppleve i løpet av få år. Det går på bærekraftsmerking av mat, det går på merking av ernæring. Det blir pålagt å merke med ernæringsmerking på, eller om produktene er sunne eller ikke. Det skal bli enklere til forbruker. Så nøkkelhull og brødskala vil nok forsvinne, og så blir det en pålagt merkeordning som skal inn. Det går mye på bærekraftige verdikjeder, og reformulering av mat er noe som jeg nå jobber med. Og det reformulering av mat er at da blir det mer, sånn som jeg tenker, litt mer bearbeidet mat. Du får flere alternative produkter til forbruker. Det skal være enkelt for forbruker å velge sunt og bli sunnere. Så det er noe som påvirker oss. I tillegg så vil jeg nevne noe som heter Novel Food, som ikke så, kanskje så man kjenner til, eller kanskje alt for få kjenner til egentlig. Og det går på ny mat. Hvis det er noe mat som ikke er spist i Europa før 1997, så er det ikke definert som mat. Og her er det noen som møter noen utfordringer. Så da må det godkjennes, og det er veldig strenge krav til matfrihet på de områdene. Sånne ting kjenner vi godt til i NTNU-systemet. Ja, det her dreier seg om molekyler. Det å utnytte restråstoffet best mulig. Det er noen molekyler som er ønskelig, og andre som ikke er ønskelig. Så her er noe som jeg tenker er veldig viktig at en jobber mye med fremover. Ikke bare volum, men hva består det egentlig av? Og hva er det som er molekyler du kan ta ut av kjeden? Og hvilke molekyler vil du ha eksempler på dem som er ønskelige, for eksempel omega-3? Et annet bilde i det her er ressurshierarkiet. Hva ønsker vi egentlig å oppnå med de produktene vi lager? Først og fremst ønsker vi å redusere matsvinnet og forebygge. Og så er det å gjenbruke til mat. Så her, de to øverste her er jo egentlig der du setter linjer for matsvinnet.
For videre så det viktig å bruke det fôr, det også fremtidens mat. Gjenvinne og resirkulere molekyler. Og resirkulere for vekst og næring, det til å bringe frem ny mat. Energi og avfall. Og denne kurven, eller denne figuren, den har jeg laget og modifisert litt på med en kilde her. Men så har vi verdihierarkiet i tillegg. Det er hvor mye får du igjen for de ulike produktene, og hvor mye volum det fra hvert. Og da har vi de her spesialmolekylene, som da kan være farmasøytiske produkter, det kan være legemiddel, helsekost, eller produkter som har, skal gi en ekstra verdi. Ofte så det at du har tatt ut enkelte komponenter, så vil du få en stor mengde rester og stoff som må utnyttes. Og så har jeg satt opp bioaktive ingredienser, den her har jeg modifisert på i forhold til hva som en finner tilgjengelig. Men bioaktive ingredienser, det kan for eksempel være omega-3. Nå bruker jeg omega-3 som et eksempel her, men det jo mitt fagfelt. Og det betyr at du får økt verdien på produktet når du bruker omega-3. Men det vil også være en del rest derifra. Og så har du mat og fôr, og man kan også differensiere mellom de her ulike produktene. Etter hvert så får du et større volum. Så ressurser de tapes, mens verden trenger mer. Og det her er da snakk om essensielle fettsyrer, det er proteiner. Vi trenger mer proteiner, vi blir flere. Og det er andre næringsemner som er viktige for helsa vår. Men det har mye med kvalitet, tilgjengelighet og regelverk å gjøre. Det er et økende behov for proteiner. Verdens befolkning øker, og da øker også behovet for fôr. Her er nå en kurve fra FAO. Det jobbes mye med proteiner. Kanskje vi kan klare å få til å utnytte proteinene bedre i Norge og i Trøndelag. Og så er det marine omega-3-fettsyrer. Et annet område på regelverkssiden som jeg ikke nevnt her, det er det som har med helsepåstander. Det er ikke nok at du har gjort mye forskning og som beviser at noe har en helseeffekt. Det må godkjennes i det europeiske mattilsynet EFSA. Og det er det må gjøres på helt bestemt måte for at du skal få en god nok dokumentasjon. Men omega-3, marin omega-3, det har god nok dokumentasjon, og vel så det. Men vi når ikke vår anbefatte dose marine omega-3-fettsyrer. Noen få land gjør det, men ellers så er det en mangelfull ressurs. En forutsetning på markedet er at det er da kvalitet og konkurransedyktige priser. Så vil jeg nevne to eksempler fra prosjekter som vi jobber med på ressursutnyttelse på NTNU og SINTEF. Den ene går på torskefisk. Jeg vet ikke om dere la merke til at det ble utnyttet veldig lite av torskefisk, eller av restråstoffet der. Der er det tapes det mye, og spesielt i havgående fiskeflåte. Så det jobber vi med i et prosjekt som heter Supreme. Der er blant annet også Scandio fra Trøndelag med. Og vi har studenter, vi har både bachelor og master og PhD-studenter som er med og er ute på fiskeflåten og ser hvordan en kan utnytte bedre, og det er hele veien det snakker om, for det er allerede tidlig man taper kvalitet der. I tillegg så har vi et prosjekt der vi ser på det høye tall på akvakultur som utnyttes, men det utnyttes mest til fôr, veldig lite som går til mat. Bør mer av for eksempel omega-3-fettsyrene her gå til mat? Hva er hindrene på det området? Og da jobber vi med noe som heter mikroinkapsulering. Vi vil hindre den uønskede smak og lukt, og så vil vi at det skal benyttes i ulike produkter. Og det er i tråd med EU og Farm to Fork-strategien og reformulering av mat. Så her jobber vi også med det som skal kapsle inn oljene. Og det der ønsker vi lokalt råstoff. Nå er det noen studenter som jobber med restråstoff fra ølproduksjon. Kan det være med å lage de her mikrokapslene, gelatin fra oppdrettsnæringen, blant annet. Og så en vis potensial av det for torskefisk, og hvor mange millioner
som da kan få sin daglige dose av omega 3 hvis vi gjør det riktige her. Og likens med proteinene, 0,8 millioner kan få daglige inntak av proteiner gjennom et helt år hvis vi utnytter bedre. Så skal jeg si litt om studentene sin rolle i det store bildet. Her er vi heldige å ha mange motiverte studenter som vil jobbe med de her utfordringene. Og hvis dere ser ned på det bildet her, og bare et lite utvalg av bachelor og master og PhD-studenter som jeg veileder nå i vår. Nå er de, noen av dem erstattet med nye, men en stor aktivitet er ikke noe problem å få folk til, eller få studenter til å jobbe med her, innovative, motiverte studenter. Men jeg vil også nevne det her som har med matpolitikk, og det er også kjent godt nok til hva som skjer på EU-området, for det vil påvirke bedriftene våre. Så studentene våre, det har vi holdt på med i 5 år nå, at de møter EU-aktører fra EU-kommisjonen og får lære om hva er det som skjer på regelverksutformingen, sånn at de kan være med å videreføre den kompetansen ute i bedriften. Så nå har de hatt 3 dager med EU-aktører, der de sitter og snakker med dem på tema som matsvinn, dyrevelferd, bærekraftige matsystem og merkeregelverk. Og i fjor var de på Oppdal og møtte ulike regionale bedrifter der, og sitte og diskutere utfordringsbildet med dem og jobbe med en semesteroppgave ettertid. På onsdag så reiser vi til Rørvik og møter aktører der på årets kull. På onsdag er det også den internasjonale matsvinndagen. Så, ja, vi jobber flerfaglig på NTNU. Vi har samlet eksperter i noe som vi kaller NTNU Food Forum. Og det er også mye for å benytte oss av de her internasjonale vervene vi har. Jeg har blant annet et verv i noe som heter European Food Forum, der jeg sitter og, i møter med EU-parlamentet og store mataktører, og diskutere matpolitikken, sånn at vi får gitt gode innspill, sånn at det blir tatt, at det blir riktig kunnskap inn i beslutningene. Og vi har eksperter på alle de her områdene, en skikkelig god gruppe. Og nå når vi har alle de her å spille på, så er de med i ulike arrangementskomiteer for å diskutere problemstillinger og matpolitikken som kommer fremover. Og her er også de samme temaene. Det er matsvinn og bærekraftsmerking og dyrevelferd, emballasje og reformulering av mat det går på. Så da deltar de i det her og er med å påvirke. Og vi ser at det vi spiller inn her, det har en betydning for regelverket. Blant annet så må jeg korrigere i, det er jo andre internasjonale verv, men det som er med å bestemme hva vi skal forske på i fremtiden med 26 andre nasjoner, jeg må rette opp. De sier alltid agri-food, og da bruker jeg å spørre. Agri-food, betyr det at det ikke er sjømat, for eksempel? Nei, det betyr ikke det. Da må vi endre ordet. Så her har vi en rolle å gjøre. Så skal jeg ta noen oppsummerende ord. Vi har mye verdifullt råstoff som kan oppgraderes til nye ingredienser. Er gull, vi er kjempegode på å måle, og vi blir egentlig bare bedre og bedre, og kan stole mer og mer på de tallene. Jeg mener vi bør gå mer over fra materialstrømmer til kvalitetsstrømmer. Hvor hen oppstår det? Hva består det egentlig av? Kan vi kombinere ulike produkter? Og så en annen sak som jeg synes er litt viktig, er vi, jeg vet ikke om jeg skal si at er vi på bortskjemt, kanskje, men at vi, det er veldig mye snakk om standardisering. Bør vi godta mer variasjon? Kan vi påvirke det på et vis? Det kommer store endringer til de kommersielle aktørene våre, som en må forholde seg til, og det i løpet av få år, på grunn av at vi arver regelverket fra EU. Vi jobber med mer kunnskap innen matpolitiske beslutninger. Og så er det satt opp her samarbeid, innovasjon, teknologi og samfunn. Det blir litt sånn samlestikkord mot slutten. Men Trøndelag som pilot, for eksempel, full utnyttelse, fremtidens proteiner. Vi bør i hvert fall ikke tape dem. Så er det tatt med her helt på slutten, holdningsendringer. Vil mat vokse i alle slags størrelser, og i alle slags fasonger og sammensetning, og dere som plukker sopp, eller vi som plukker sopp, vi vet jo det, dem spiser vi. Men når det gjelder maten vår, så skal vi ha den så standardisert, har vi egentlig, har egentlig koden vår råd til det. Så det var det siste jeg ville si.
ord, og så rester oss opp fra Kuba her. Jeg var på Kuba og var så utrolig imponert over at de brukte alt der noen år siden. Og det, vi nordmenn, vi satt jo rundt et bord, og så ble det jo et sånt stort fat med mat som gikk rundt. Og så vi forsynte oss jo det sånn som vi vanligvis gjør, men det ble jo ikke nok mat til dem som satt på slutten enden da. Så etter hvert så lærte vi oss å ta litt mindre porsjoner, for det var rett og slett ikke mer mat. Så tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha, Eva. Jeg ser vi er på tiden for neste. Eva blir med oss på en dialog mot slutten, så jeg lurer på hvis ikke det er noen helt konkrete spørsmål til noe av det som ble presentert. Så tror jeg heller vi utfordrer til at vi kan ta det i den samtalen skal være. Tusen takk skal du ha. Ok. Vil du ha sånn, eller? Det viktigste vi gjør, det er å forhindre og forebygge og redusere tap. Og det skjer i ulike deler av verdikjeden på mat. Nå skal vi få noen eksempler på hva som gjøres, hvilke muligheter vi har. Og her i dag så er det representanter fra veldig mange ulike virksomheter. Det er bare én ting vi alle har felles, og det er at vi er forbrukere, vi er husholdninger. Og tallene fra, som Eva viste, sier jo at der skjer det mye som vi kanskje kunne gjort annerledes. Noen av de som virkelig har jobbet med dette, det er framtiden i våre hender. Og nå skal vi få noen sånne femminutters pitch-lignende presentasjoner. Jeg skal prøve å holde tiden godt på vegne av oss. Så veldig hyggelig, Hanne Mår Kamre, at du tilbringer bursdagen din her. Og vi tar oss gjennom en veldig kort titt på noe av det som dere i fremtiden vår hender. Hei, jeg heter Hanne, og jeg jobber i fremtiden vår hender. Vi jobber med miljø og får en mer rettferdig verden. Når vi lager mat, så slipper vi ut klimagasser. Fra fabrikker, fra transport, og fra dyr som raper og promper. For å lage 1 kilo storfekjøtt, så trengs det 1500 10-litersbøtter med vann. Derfor er det så viktig at vi spiser opp maten som allerede er laget, slik at vi tar bedre vare på jordas vann, land og luft, som får mindre unødvendige klimagasser. I tillegg viser vi respekt for bøndene og den jobben de har gjort med å spise opp maten de har laget til oss. Og enda en smart grunn til å spise opp all maten, er jo at vi faktisk sparer penger. Takk for at vi har blitt invitert. I dag så skal vi snakke litt om hvordan vi i fremtiden våre hender jobber her i Trøndelag og nasjonalt med hvordan vi ser på utfordringer i samfunnet og mulighetene som ligger i de utfordringene, og ikke minst løsningene. Så et av de prosjektene vi har her i Trondheim er faktisk den filmen her. Vi er ute på skoler, 6. og 9. trinn, hvor vi da har omvisning på matsentralen, eller besøk ut på skoler med en virtuell omvisning av matsentraler for de skolene som ikke kan komme til matsentralen. Og det er rett og slett et samarbeid mellom vi i fremtiden våre hender, matsentralen Trøndelag, Trondheim kommune, og that's it. Den her filmen som dere fikk presentert, det er et resultat av koronaomstilling som vi måtte gjøre i fjor. Prinsippet var at egentlig i utgangspunktet så skulle alle skoler komme til matsentralen, men på grunn av korona og busstilbudet, så ville vi heller nå ut i skolene. Og på grunn av takket være et godt samarbeid da, mellom oss aktørene, så fikk vi da til denne videoen, som er å finne på siden våre. Vi i fremtiden våre hender har veldig stort fokus på forbrukeren. Og som Eva presenterte i stad, så er det jo, så vet vi at matsvinnet er størst hos forbrukeren. Deg, meg, deg, vi er alle en del av det. Der vi i fremtiden våre hender, som er en medlemsorganisasjon, har hovedfokuset vårt. Og folk flest, i en hektisk hverdag, så er det økonomien det står på.
Og når vi ser på det enorme matsvinnet vårt, så tilsier det også at det penger som vi sløser med. Så det ligger også en økonomisk vinning for deg, meg og oss å slutte å sløse med matressursene våre. Matvin da et prosjekt vi i Fremtiden Våre Hender har i samarbeid med hittil 18 kommuner i Norge. Deriblant Trondheim har vært en del av det og da med det undervisningsopplegget vårt. I tillegg har vi noe som handler om matvin inn mot familier. Hittil har vi hatt 300 ulike familier rundt om i Norge som da i løpet av en måned skal ønsker å bli mer bevisst på sitt matsvinn og redusere matsvinnet, spare penger og være en bidragsyter inn på hvordan vi kan være mer bærekraftig. Og gangen i en sånn utfordring, det ser dere her. Først så måler dere, ok, business as usual, hva det vi driver med per dags dato? Og så får de konkret inspirasjon, tips til hvordan forbedre, og hvor de skal kartlegge de her matvanene sine. For så på slutten av måneden, igjen da kartlegge hvor mye det vi faktisk nå har av matsvinn. Og resultatene har vært kjempepositive. Det har vært en stor suksess for alle familiene. Vi så jo på Eva sin presentasjon at en gjennomsnittlig familie kaster 79 kilo i året. Var det ikke noe sånn? Jo. Og i løpet av denne måneden så kastet jo Gudruns familie kun 28 gram mat per uke. Noe som på en måte, ok, vi ser at det tydeligvis funker da. Yes. En annen type utfordring vi også kjører inn mot bedrifter. I fjor så kom Mills, altså de som har stabbure, grandiosa, etc., kom til Fremtiden Våre Hender og ønsket å utfordre sine ansatte. Mills har kuttet 50% av sitt eget matsvinn i produksjonsleddet og ønsket nå, basert på det at forbrukerleddet der svinnet størst, ønsket å da utfordre sine ansatte, fordi vi må ha mer bærekraftige matvaner i de norske hjem, og derfor hvorfor ikke begynne med våre ansatte, som en del av den industrien. Så da var det rett og slett i samarbeid med Døkki, som på en måte den plattformen vi da brukte, så konkurrerte da avdelinger i Oslo, i Fredrikstad og Drammen mot hverandre for å se hvilken avdeling det som i sine hjem da, klarer å redusere matsvinnet mest mulig. Og i de ulike avdelingene så ble det også laget ulike lag som da konkurrerte mot hverandre innen de avdelingene, og også denne peer-to-peer-konkurransen. Døkki en plattform, for de som ikke kjenner det, hvor du da loggfører vanene dine, og sånn sett på en måte ser hvordan du ligger an i forhold til kollegaene dine, og de andre lagene i bedriften. Yes. Og så har vi i Trøndelag, vi har også nå et nytt prosjekt på det her med sirkulær økonomi. Og det her prosjektet rett og slett en ringvirkning fra et prosjekt støttet av Trøndelag Fylkeskommune, Sirkelaget, som baserer seg på en pilot hvor vi i fjor høst satt med 500 fullstendig brukbare vinduer fra 2004 som skulle kastes på grunn av renoveringen borettslag her i Trondheim. Det endte opp med å bli et utsalgssted på Vold gård, hvor takket være da samarbeid mellom veldig mange aktører. Entreprenøren som stilte med vinduene, Kjetlein videregående skole som hadde arbeidskraft og yrkesfaglige elever, som framtiden vår. De fikk tatt del i det her sirkulære skiftet. Vi hadde Ungt Entreprenørskap med på laget. Vi hadde EMC, en relativt liten liksom gründer som vi ønsker å bygge opp mer. Vi hadde en arkitekt, og ikke minst Norgeshus, som også stilte med overskuddsmaterialer. Og hva essensielt her? Jo, samarbeid på tvers av privat, offentlige og ideelle organisasjoner. Tverrfaglighet. Vi må ha kompetanse på de utfordringene vi i dag, samtidig som vi må ha kompetanse på hva mulighetene.
Fordi FN viser at samarbeid er nøkkelen til å nå og løse utfordringene. Så da ønsker jeg med det å si at vi er veldig gira på å få de her prosjektene mer ut i Trøndelag fylke, og gira på nye prosjekter innenfor mat. Takk for meg! I Norge finnes det utallige gårder, småbruk og private hager hvor det kryr av deilig lokalmat. Food er en app som gjør det enkelt for deg å finne lokalmat der du bor, på hytta, på jobb eller når du er på reise. Åpne appen, søk etter lokalmat i ditt nærområde, legg inn en bestilling og nyt ferske matvarer, dyrket og produsert i Norge. I appen kan du lagre søk, legge til produsenter i favoritter og få varsler når maten du leter etter blir tilgjengelig. Ikke nok med at Food er en app for kjøp og salg av lokalmat. Vi vil også tilby mat som i dag ikke kommer frem til deg. Med Food kan du være med på å redde maten som ellers ville blitt kastet eller gått til dyrefôr. Dette er for eksempel grønnsaker som ser litt annerledes ut eller er for store eller for små for butikkene. På denne måten bidrar vi til å redusere matsvinn, i tillegg til at du kan oppleve smaken av god, sunn og frisk lokalmat til en billig penge. Food. Nær deg. Når du vil kjøpe grønne folk, da, så vet du at du er jo med å hjelpe bonden til å få høyere avkastning på avlinga, og så er du med på å redusere matsvinn på det vi dyrker på Frosta, for at du er med på å spise rare grønnsaker. Hvis du ser på rødbeten her, så er det jo en rødbet som er for stor. Og den rødbeten er jo egentlig kompost, men den kan jeg bruke. Og her ser du jo en fin løk som vil gå til forbrukerpakningen, topakk og firepakk. Den kommer til å gå til grønne folk, på grunn av at den er naken og en litt spesiell form. Men det har ikke noe å si for min del. Jeg kutter den i terninger, eller så river jeg den til burger, og så blir det kokt og varmebehandlet, så da ser du det ikke. Grønne folk er jo da samarbeid mellom gartneren og kokken. Det er da Viken Østre og Hegstad Blokstad i byen. Gulrot, potet, pastinakk, fennikel, purreløk, urter. Alt finnes jo på Frosta. Det er jo ureiste grønnsaker, kan man jo kalle det. Og man har vært dyrket på Frosta, vasket på Frosta, og man blir produsert på Frosta. Det smaker mer av produktet når vi har gode grønnsaker som kommer fra en god åker av bønder som på en måte har kjærlighet for det de holder på med. Samtidig som du da spiser et helt ærlig og sunt måltid som har ingen tilsetningsstoffer, sånn at det er som du har laget hjemme, som du slipper, for jeg har gjort jobben for deg. Da er vi over på en ny bolk, en ny inngang på det. For uansett hvor godt vi jobber, så vil det være organisk materiale som vi må gjøre noe annet med enn å spise. Jeg merket meg at Eva sa at 20% forbrennes, resten utnyttes, sa du. Hva gjør vi i Trondheim med matavfallet vårt? Vi brenner. Så det vi uansett kan være enige om er at vi har en mulighet for å gjøre ting bedre. Veldig enkelt. Vi går rett på. Ønsker velkommen til en av tre løsninger. Det er tydelig at Pro er et populært navn, for samtlige tre avslutter med det. Så nå får dere dømme selv hvor profesjonelle de er. Men vi starter med biogass. Tidlig aktør på det, EcoPro. Tore sier han har såpass til stemme at han skal nå ut, så da satser vi på at det går bra, og så er vel den mikrofonen der uansett på. Så vær så god, Tore, da får du 5 minutter for å fortelle litt om hvordan dere jobber og tenker i EcoPro. Ja, tusen takk for invitasjonen for å komme hit. Navnet mitt er Tore Fløen, jeg er daglig leder i EcoPro. Nå skal jeg på en måte ta dere med på en tur til Verdalen, og hva vi gjør der med matavfall og slam. EcoPro jobber etter det mantraet at vi skal ha bærekraftig vekst, vi får det gagne klima, innbyggerne og eierne. Her skjer det i anlegget, godt plassert oppe i Verdalen.
Vi eies av, vi har vært nevnt her at det ikke er Trondheim utsorterende matavfall, det stemmer ikke. De har startet leveransene nå og vil levere til Ekopro etter hvert her nå. Så har vi eierne, 57 kommuner står bak. Vi var driftsatt i 2008, vi dekker 363 000 innbyggere per PT, og vi dekker over 80 000 kvadratkilometer. Vi omhøller 40 000 tonn mat og matavfall til gjødselprodukter og drivstoff. Det som er hoved, det vi jobber etter, det er resirkulerende næringsstoffer, og da er det i prinsippet fosfor og andre mikronæringsstoffer som skal tilbake til ny matvareproduksjon. Det er hovedbudskapet. Til tross for at vi heter en biogassfabrikk, så jobber vi like mye som en gjødselfabrikk. Så tar vi ut av gassen i form av som en energi. Gjødsla, det som er 40 000 tonn, det leveres, det går ut da og deler seg når vi er gått gjennom prosessen i to fraksjoner. 12 000 tonn med tørrgjødsel, som da i hovedsak går til landbruk, og går, brukes til jordforbedring i lokalt på Innherred. Det er vel den ca. 2000 dekar i året som går ut på det. Så har vi en delfraksjon som går inn til hage, sammen med hageavfall og blir til anleggsjord, altså det vil si at vi produserer ny jord av den råvaren. Så vi har en våt biorest som egentlig er som, ja, som bløtt som myrvatten, blander det i husdyrgjødsla, kuskit og grisskit. Og når vi blander det, så kaller vi det fort litt blandevann. Litt plantetilgjengelig nitrogen. 50 000 kubikk året, og her er en svær aktivitet, og ikke minst en kostnad for Ekopro. Vi dekker 12 000-15 000 dekar med tilsvarende kornjord for det produktet der. Så det er en stor aktivitet i Ekopro, det å få ut og få jobbe med nedstrømsproduktene, som er faktisk en veldig viktig bit, og få det tilbake til ny matvareproduksjon. Så jobber vi med utvidelse av produksjonskapasiteten. Det er en modulær fabrikk som lar seg utvide i takt med tilgang til råvarer. Vi øker utrotningskapasiteten fra dagens ca. 40 000 tonn til ca. 100 000 tonn. Altså et kraftig røkk der. Og, det er jo, og vi ferdigstiller den prosessen der nå i Q1-2 neste år. Og da vil vi ha en utrotningskapasitet som er mer i tråd med det behovet vårt. Gassen, som er da energien, for å utnytte den, så danner vi et datterselskap som er eid av Ekopro, og vi har gjort en avtale med Gass Nord til salg av som kjøper all gassen på langsiktig avtale, og selger det til sluttbrukere, som i dag er i hovedsak er det Vy i Trondheim som er eid av sluttbrukere, og bussene i Trondheim. Så mye av det anlegget oppe på Sandmoen er faktisk gass fra matavfallet, fra innbyggerne i Midt-Norge, som brukes for å drifte bussene i Trondheim. Ikke en ubetydelig mengde som går dit. Biogass som produkt, CO4, men det er som også naturgass, og derfor så kan den brukes som reserveforsyning. Sporbare råvarer er bra, da har du kontroll på hele verdikjeden. Og basert på det så har vi gjort da en klimaberegning i henhold til RED 2, som er Renewable Directive 2, som ikke er implementert i norske regelverket enda, men som, som etter hvert sannsynligvis vil komme, som Norge tar inn. Og der viser en reduksjon på ca. 70% i forhold til diesel, og når vi tar inn gjødseleffekten, så er reduksjonen til nærmere 100%. Og gjør vi en CCU, altså Carbon Capture and Utilization, så får vi en reduksjon på 150%. Altså det er ikke noe som vi ikke kjenner til, noe drivstoff i verden, eller energibærer i verden, som på en måte matcher biogass som produkt. Og ha så store reduserte avtrykk. Så verdikjeden er det at vi 30 GWh biogass, som tilfører 3 millioner liter diesel, stripper av CO2-en. Vi leverer det, trykksetter det, leverer det og transporterer det til Trondheim og går da til sluttkundemarkedet. Og så har vi en mulighet i forhold til CCU og bruk av det. Så har vi da bussene i Trondheim som står og fyller gass, og det synes vi er kjempeartig. Og vi kaller i vår verden litt sånn biogassporno, og se på at det faktisk brukes til sånne type ting. Når vi da ser matavfallet opp,
og bakgrunnen for, og når du ser energien som legger matavfallet, så kan vi transportere matavfallet fra hjemmet og inn til omlastingsstasjonen på biogass. Vi kan transportere fra omlastingsstasjonen inn til Ekopro på samme energien. Vi kan prosessere på energien, og vi kan transportere gassen til sluttkunde, og enda er det igjen til bussene i Trondheim å kjøre på. I tillegg har vi en biorest som brukes til, som gjødsel. Takk for meg. Takk skal du ha, Tore. Da jeg fikk oversendt foilene, så nevnte jeg at det kunne bli litt hektisk, men her har vi en mann som snakker på inn- og utpust, så vi kommer bra i mål. Godt, da har vi vært innom biogass. Vi skal videre til en annen nyvinning her i regionen, Jordpro AS. Terje Helmersen, daglig leder, foreslår du bare overtar, så skal jeg starte uret. Nei. Hører du meg, Trude, i InvertaPro? Heisan, det gjør jeg. Ja, flott. Da gjør vi en bitteliten omstokking. Og så ønsker vi deg hjertelig velkommen. InvertaPro på Voss, regner med du også har tenkt å si litt selv, så jeg bare overlater ordet til deg. Tusen takk. Skal jeg ta del i presentasjonen, eller har dere den der? Ta gjerne og del du, hvis du har den klar der, ja. Det har jeg. Da kan jeg gjøre det. Se. Klarer dere å se presentasjonen nå? Det gjør vi. Ja, flott. Da skal vi ta den opp i storskjerm her. Hallo alle sammen. Tusen takk for meg for et lite innlegg. InvertaPro står for å omgjøre proteiner, men vi håper vi er litt profesjonelle også. Det vi gjør, vi produserer larver i en mindre fabrikk her på Voss. Larvene de lever av organisk matavfall og blir til bærekraftige og næringsrik mat og fôr. Og det der gjør vi først og fremst for å tilby mer bærekraftig produksjon av proteiner for å dekke et underskudd på etterspørselen som vi ser komme. Og for å bedre bruken av matavfall, så flytter det opp i ressurser verdikjeden som vi så litt tidligere her i dag da. Så larvene våre, de spiser rett og slett frukt og grønt, kornrester, kaffekapsler, all slags fra, altså kaffeskall, fra produsenter. Og så blir de da, altså dette gikk før inn til forbrenning i området. Hvis de samles nå inn av Bergen interkommunale renovasjonsselskap, og så forbehandles, altså fermenteres, og så gis det til oss som larvemat da. Og larvene de vokser i egne bokser som er arealeffektivt stable i høyden. Og så høster vi disse da, etter 8 uker. Og til det så har vi roboter og maskiner til det, og gjør det. Det unike da, med disse larvene er at de ikke har spist lavverdig, så blir de til høyverdig. De består av over 60% protein, sunt fett, omega-3, jern og flere essensielle mineraler og vitaminer da. Så i tørket format eller meler, så går de da inn i mat og i fôrmarkedet. Dette er novel food som vi snakket litt tidligere om. Det er godkjent som mat, og vi er også godkjent av mattilsynet her da. Som et biprodukt også, jeg vet ikke om det heter biprodukt, men det er rett og slett insekt eksperiment, som heter FRAS, som er et fantastisk organisk plantegjødsel, som vi da selger til matprodusenter. Så vi er på matmarkedet, det er litt uvant dette, sant, å spise larver, men i melaform så smaker de ganske nøytralt og litt sånn nøttaktig. Men en super kilde til å legge inn for å få mer proteinrik mat. Så har vi også jobbet med samme felleskjøpet med fôr, og har dette gjødselbløme, som vi kaller det, som organisk jordbruk på markedet i dag. Vi har startet opp i 2016, og så har vi et pilotanlegg nå på Voss, som produserer litt underkant av 0,5 tonn med levende larver i uka. Det bildet dere ser oppe her er fra den, der skal de høstes og sorteres, maskinene der. Så jobber vi nå med en ny fabrikk, og jobber med en ny misjon, der vi skal løfte oss opp til 70 tonn i uken med levende larver innen 2025 er målet da. Der skal det være mer automatisert og digitalisert alt i sammen, og lansere nye produkter.
Og vi lokaliserer oss nær de som samler inn dette matavfallet da, som ikke kunne gått andre plasser, for å få lav reisevei på dette. Så er det litt, det er jo nytt dette her, det er en del begrensninger på hva vi kan bruke. I dag kan vi kun bruke frukt og grønt, ikke noe med kjøtt og fisk. Dette er stort sett mat som kommer fra grossister, altså fra og butikker som ikke har vært ute hos kunde. Vi kan ikke bruke husholdningsavfall og så videre som larvemat i dag da. Nå jobbes mye med dette på EU-nivå. Og så kan vi heller ikke bruke det inn som fôr til drøvtyggere, blant annet. Men der er dessverre, kan du si, veldig mye tilgjengelig avfall eller mat som vi kan bruke til larvemat, nok til denne fabrikken som vi planlegger da. Når det gjelder miljøeffekt, så er disse veldig... De bruker mye mindre areal, siden vi kan stable de i høyden. Og en annen tradisjonell, da, kan du si, proteinproduksjon. De trenger ikke noe mer vatten, de får all vann gjennom maten sin. Og de kan settes opp, altså fabrikken kan settes egentlig opp overalt. Det er lurt å knytte seg der det er lokale råstoff tilgjengelig. Ingen tilsetningsstoffer eller noen ting, og det store er jo at vi klarer å omgjøre noe som har lav verdi opp til høyere verdi da. Det som gikk til forbrenning går nå til å bli mat og fôr, og enormt mange andre muligheter også når det gjelder å gå opp med omega-3, kitin og trekke ut stoffer fra det da. Så vi mener jo at dette er, som har sett på en slide her før, sirkulær økonomi i praksis da. Da slutter jeg med denne, jeg. En liten sånn skryteliste. Tusen takk skal du ha, Trude. Er det noen spørsmål til InvertaPro, i og med at de er med oss bare akkurat nå? Nei, det var vist klokkeklart. Takk skal du ha, Trude. Da, det var hyggelig. Da fortsetter vi på den siste pro. Jordpro med Terje Helmersen, så får Ingvei prøve å få lagt inn presentasjonen i all hast, og så kjører vi den som siste presentasjonen på løsningssiden. Ja, så da har jeg veldig lyst til å fortelle litt om hvordan vi gjør det, og hvorfor vi mener at vår løsning kan være en ganske smart og ressurseffektiv utnyttelse av mat og annet organisk avfall. Sånn helt innledningsvis, helt kort, og bare si litt om hvor vi holder til henne. Vi er lokalisert på Tiller Øvre. I praksis er vi da helt nær ved Nidelva, når du kjører i retning Bratsberg. Og der nede har vi da, på basis av mange års erfaring og utvikling i andre selskap, og ideer som er utviklet i samarbeid med NTNU og SINTEF og NIBIO, bygde opp en prosess som vi har fått veldig positiv tilbakemelding på en sånn internasjonal patentsøknad. Det har jeg lyst til å si litt mer om da. På gulvet så har jeg tatt opp med noen eksempler på hva vi kan utnytte av ulike råvarer i dette anlegget vårt. Det er slam. Det kan være slam fra settefiskanlegg. Jeg har en liten pose med noe hestmøkk der. Jeg har litt kyllingmøkk i en av posene her. Og så er det også treflis, altså fra returtrevirke, som vi bruker som såkalt strukturmateriale i prosessen. Og her ser vi også biokull, som vi også produsere der nede. Det er vel en av de første i Midt-Norge som produserer biokull kommersielt. Og det her kullet da, det inngår i reseptene våre, i jordblandingene, i tillegg til at vi får store mengder varme som vi bruker da. Men hva er det vi kan da bruke alle disse råvarene til? Før jeg svarer på det, så har jeg kunnet tenkt meg å forklarte dere litt om
hva vi er opptatt av, og la det være bakgrunnen for det. Da. Rett før valget så slapp FN en ny rapport der man ropte høyt. Altså, vi står ved kode rød når det gjelder klima. Nå er det alvor. Og de fleste er jo enige om at forskerne sitt varsko når det gjelder her med at temperaturen stiger for raskt. Ut fra vårt syn er det litt trist at vi dessverre ikke snakker om andre alvorlige trusler. Det er illustrert av dere anerkjente Stockholm Resilience Center. For eksempel det faktum om at vi risikerer å gå tom for fosfor. Og uten fosfor, ingen plantevekst. Videre da, i forbindelse med produksjon av kunstgjødsel, så har vi hentet ut så mye nitrogen av atmosfæren at å pøse tilbake i landbruket i form av kunstgjødsel, og det fører til en alvorlig ubalanse. Altså stikkord her er overgjødsling, eutrofi, fortrengning av areal der artene våre på kloden skal leve. Og ikke minst tap av nitrogen i form av nitrat ut i marka eller gjennom ammoniak ut til luft. Vi bryter Göteborg-protokollen, så det suser. Norge slipper ut årlig rundt 30 000 tonn nitrogen i form av ammoniak til atmosfæren. Og dette har betydelig negativ effekt på økosystem, og det må i tillegg produseres tilsvarende mengder kunstgjødsel for å erstatte dette. Så med etablering av Jordpro så har vi forsøkt å gi et svar på disse utfordringene. Og vi gjenvinner blant annet rundt 90% av nitrogenet i avfallet. Dette er et altså det er en mye omtalt mann fra Trondheim som en gang sa at det enkle ofte er det beste. Og vi heller jo litt mot den filosofien vi jo, kan jeg nesten si. Dette er et bilde av organisasjonskartet vårt. Det henger i produksjonen, så derfor er bildet her nå tatt fra noen vinkler som ikke er helt sånn ideelt. Da. Men dette viser at vi da, som en relativt nyetablert bedrift allerede er kommet opp i et betydelig antall ansatte. Vi har faktisk passert flere milliarder. Og ved hjelp av da, de her trofaste medarbeiderne, som, og mikroorganismer da, som finner seg egentlig det meste, så lenge de får god tilgang på oksygen, og ellers litt kjærlig omtanke ved at vi roterer dem i de her reaktorene våre, så kan vi da omdanne massen og fange de her kritiske næringsstoffene. Det er næringsstoff som vi ellers ville ha brukt store mengder fossil energi på fremstil, eller at vi må hente fra den andre siden av kloden. Og anaerobe mikroorganismer, de jobber ekstremt effektivt. Da. Så på basis av de her avfallsfraksjonene som vi har stående her på gulvet, og flere til, så kan vi produsere mange ulike produkter. For eksempel den her frodig biogullen. Vekstnæring, den gjødser lenge, den reduserer uttørkning, det er på grunn av biokullet, og den stimulerer jordlivet, fordi at vi har tatt med alle de her godsakene fra prosessen. Så vårt mål det er at kortreist avfall det skal behandles i skalerbare anlegg, der vi kan produsere viktige produkter til anvendelse der avfallet oppstår. Og ikke minst ferdige produkter som det er betalingsvilje for. Altså ikke bare restprodukter som vi må forholde oss til, for at vi har løst et avfallsproblem her, så har vi fått et nytt problem der. Det er viktig. Så vi produserer produkter som gjør at vi kan redusere bruken av nitrogen og skreddersy gjødsel ut fra bondens behov. Vi bevarer karbonet i jorda, og vi skaper grunnlag for det gode jordlivet som vi alle sammen er avhengig av for å få mat på bordet. Og som i neste omgang er at det slipper på tilførsel av nitrogen, fordi at jorda fikser det på egen hånd. Og så kan vi også lage en del produkter som gjør at vi kan helt eller delvis redusere torvbruken da, når du kjøper sånn typisk posejord. Da begynner tiden å gå frem her, sikkert. Ja, da vil jeg bare kjapt si at vi holdt på å lage en LCA, altså Askeland Viak,
i gang med å lage en, med en LCA-analyse. Vi er litt, vi har veldig stor tro på at vår prosess vil komme veldig heldig ut av det der, men det er jo komplekse saker, så det krever jo nesten et eget seminar for å komme til bunns i det der. Så i og med at det ser så strengt på meg nå, så runder jeg av og tar med, trekker meg litt vekk. Ja, godt, takk for det. Ja, det er ingen tvil om at fokuset på det her området har endret seg betydelig den siste perioden, hvis jeg også ser det da fra et rent investorperspektiv. Hvis vi nå først tenker på kapitalen, altså vi har jo hørt mange elementer her, utfordringen, hva som kreves av samarbeid og hvilke løsninger som det kan være. Men fellestrekket er jo at alt dette vil jo medføre kapitalbehov og en betydelig omstillingsprosess. Så det vil jo si at det også må være nødvendig å få kapital med inn i den prosessen. Og så kan du si, hvor går da kapitalen? Jo, kapitalen går jo i utgangspunktet dit hvor avkastningen er høyest. Men hva er avkastning? Og det er jo der jeg føler at vi nå har fått en vridning i fokuset, også fra en investors ståsted. For hvis vi ser, hva er det da som påvirker den avkastningen fremover? Hvem er det som gjør det? Så kan vi si, det ene er jo åpenbart forbrukeren. Og hvilke, og særlig når vi snakker om mat, da, altså hvilke krav stiller forbrukeren til de som skal levere til seg til merkevaren, og hvordan den fremstår. Og det er jo ingen tvil om at det har skjedd en bevisstgjøring på forbrukersiden i den siste perioden. Og så den neste delen her, det er jo også hvilke andre rammebetingelser. Da, hvor kommer myndighetene inn i forhold til de kravene som stilles for at du skal få en avkastning også som investor. Og der har jo EU gått, vil jeg si, betydelig inn, da. Det har jo flere vært inne på. Altså at rammebetingelsene her kommer i veldig stor grad fra det som kommer fra EU. Og i det tilfellet her, så er det jo det som kalles taksonomi, da. Jeg ikke visste hva var for 5 år siden. Jeg vet ikke om begrepet fantes heller for 5 år siden. Og det dukket opp for meg for kanskje et par år siden. Og så begynte jeg liksom å se på det, og så, oi, det her må vi kanskje begynne å forstå noe av. Og for meg så har det jo blitt en sånn utvikling hvor du ser at når jeg gikk på handelshøyskolen, eller før det da kanskje, så lærte jeg meg jo at vi hadde en balanse, en økonomisk balanse. Vi har aktiva, vi har passiva. Og så ser du nederst hva blir av egenkapitalen til slutt, og før der så har du et årlig resultatregnskap. Det har vi vært vant til å se på. Og det bildet, det er jo i ferd med å endre seg. Altså jeg ser jo nå at vi får 2 former for balanse fremover. Altså vi har den samme økonomiske balansen, den vil jo være der. Men så har vi også en bærekraftsbalanse, som vi skal leve opp til og rapportere på årlig. Og det at vi får den slår jo da igjen ut i den økonomiske balansen. Så du kan jo ikke sitte som investor og ikke ta hensyn til det som skjer på den bærekraftsbalansen. Og det vil jeg si, for 5 år siden så tror jeg nesten du kunne tillate deg å gjøre det, hvis ikke forbrukeren, altså kundene dine da, i forskjellige sammenhenger, hvis de straffer deg. Så var det jo bærekraftsrapporter og sånt, men i for stor grad så var det godt nok å komme med noen visjoner og mål om hva du skulle gjøre. Men nå må du jo dokumentere og vise hva du faktisk gjør og hva du har gjort. Og du får en klar straff da, hvis du ikke gjør det.
Det begynner jo allerede nå, ved at bankene da stiller krav om at du skal leve opp til den, det du sier du skal gjøre det på bærekraftssida. Og det spørs hva slags produkter du leverer også. Og hvis du ikke gjør det, så blir lånene dine dyrere. Og da, vet du, da begynner til og med de som er på Tjuvholmen eller Aker Brygge begynner å se effekten av det her da. Og det har du jo sett i år, ikke minst, hvor du ser liksom at kapitalen begynner å lete etter grønne prosjekter, som det da heter. Så det, den kombinasjonen der, føler jeg, det har jo vært et nødvendig, tror jeg, inngrep da, liksom for å få tingene til å endre seg i et investorståsted da. Så det tror jeg er av de viktigste elementene liksom, som har endret seg, hvis vi starter der, Jon. Ja, godt. Hvis du skal prøve å bli mer konkret da. Ja. Du, Vitas da, nevnt. Nutrimar er et eksempel. Røros. Har du noen eksempler på at dere faktisk jobber konkret inn mot... Ja, det er jo litt artig en sånn dag som her, for jeg kjenner jo igjen flere av prosjektene som vi faktisk da er inne i og har sett på sånn underveis. Og det som kanskje er fellestrekket ved alle de, det er at du må se på et samspill. Altså du må se på flere ledd i verdikjeden. Altså du klarer ikke å løse det innenfor hvert enkelt ledd. Så hvis du tar... Og jeg liker jo også å se tingene fra Orkanger, da, for det er der jeg bor. Og da er liksom det et oversiktlig og greit samfunn, men med ganske store industrivirksomheter, da, med Elkem Thamshavn og Washington Mills, som er prosessindustri. Vi har offshoreindustri, nå har vi fått norsk kylling, og Isfjord. Så vi har næringsmiddelindustri også. Og det vi har sett der, da, det er jo at i så forskjellige grener av industri, da, når du begynner å jobbe på tvers der, så er det flere områder du kan se på ting sammen. Og vi synes jo vi er godt plassert, fordi vi er mellom landbruk og oppdrett. Vi har havn, og liksom det, dermed så kan du se på felles prosjekter. Så et konkret eksempel der, det er jo det som skjer når norsk kylling kommer, da, og da får du jo... Der får du jo veldig mye biprodukter, og det er jo liksom, det er jo akkurat som Eva var inne på, altså hvordan skal du klare å løfte det oppover i verdisammenheng, så mer går til konsum hos forbruker, og utnyttelsen som minst mulig til slutt går, altså alt blir jo brukt, men minst mulig går egentlig og blir energi eller noe sånt, det ligger noe av det lavere da. Så der og i et samarbeidsprosjekt da, mellom oppdrettssida, som har gjort det på laks, og norsk kylling, som gjør det på kylling, da, så ser vi jo at ideen der er jo at du kan bruke av biproduktene og det du får ut av lakseolje eller kyllingolje da, inn i fôret til laksen eller kyllingen på tvers. For man er jo litt skeptisk til kannibalisering hvis man bruker kylling mot kylling og så videre. Så det er sånne ting som virkelig engasjerer. Da. Ja, nå snakker vi om ganske store aktører. Og så nevnte du at dere følger med på hva som skjer i underskogen, og at du kjente igjen noen av casene her. Ja. Denne klassiske problemstillingen med såkorn, venture, utviklingen, det å komme fra en god idé som man for så vidt får vist at virker, ja. Men til å kommersialisere og industrialisere. Er vi gode nok på det? Nei, det mangler noe der, og det er absolutt mest krevende steget. Det er når du skal gå fra at du har utviklet en idé, og du har kanskje testet den ut i en lab-skala, men så skal du industrialisere. Så skal du begynne som Joypro å gjøre investeringer, eller Ecopro, altså det er svære investeringer. Hvordan skal du få til de leddene der? Og der er det veldig viktig at virkemiddelapparatet fungerer inn akkurat å ta det, for det er også, hvis du ser det som en investor, da, det er jo der risikoen er veldig stor.
og du kommer inn på områder, og du kanskje føler, ja, men det her skjønner jeg ikke helt, og jeg vet ikke, liksom, skal jeg bruke pengene på det? Jo, jeg kan jo kunne ha brukt noe, men ikke sant, så prøve å få til det samarbeidet der. Og jeg tror nok at man er veldig opp på det, da. Men jeg tror jo at sånn som Siva for eksempel godt kunne fått mer ressurser tildelt, fordi jeg oppfatter at de er ganske på ute i distriktene og sånt også. Mm. Sånn at man da kunne få litt større midler inn på de områdene der. Når man da kommer videre fra den holdt på å si softfundingen, støttefasen, og skal virkelig vokse, så kreves det annen kapital, som du for så vidt representerer også. Ja, kunne vi blitt bedre på det også i Trøndelag? Kunne vi fått gjort noe for de? Det er jo vanskelig for dere å vurdere. Er en holdt på å si jordbro, invertabro, eller share not waste en god investering? Det er ikke enkelt for enkeltinvestorer å forholde seg til. Nei da, det er det jo ikke. Det finnes jo... Men du kan si det sånn, hvis du tenker litt mer på fondsiden og sånt, så er vi nok bedre på såkornfond og tidlig fase enn kalles det venturefond. Så det, nå oppfatter jeg jo at det er mer kapital i Trøndelag enn det har vært på lenge, tilgjengelig liksom for å gjøre den type investeringer. Da. Det er jo bygd opp stor kapital, ikke minst gjennom oppdrettsnæringen og det som har skjedd der. Og det er jo folk som vil investere, altså dem, og de er jo genuint opptatt av de distriktene de bor i. Så der vil jeg jo si at det er noen muligheter som ikke har vært der før. Nei. Ja, absolutt. Altså, vi hadde jo for eksempel utfordringen der som man var inne på, at altså, vi synes jo oppdrettsnæringen er en gigantisk industri. I EU så eksisterer den ikke, ikke sant? Fordi at oppdrettet, det skjer jo i Norge, det skjer i Skottland, som nå er utenfor EU, Chile og Kanada. Ergo så definerer ikke EU oppdrett som en næring, og da er vi plutselig brun næring, og livsfarlig, ikke sant? Altså, sånn, så det å jobbe med liksom, den delen der er også viktig. Ja. Hørte hun sa det var veldig bra. Ja, takk. Vi skal fortsette. Bjørn, jeg bare griper fatt i noe helt av det du sa helt til slutt der. Altså det er jo, hvis vi ser på de to store sektorene her, da, så har vi liksom, altså fiskeoppdrett, laks, industri, ganske store kapital, altså mye profitt, som er mye penger som har tjent gjennom mange år, og store kapitalmengder som er bygd opp. Hvis vi ser på landbrukssiden, altså den tradisjonelle landbruket, skogbruk og så videre, så er jo ikke akkurat liksom, superprofitter og store kapitalmengder det som vi tenker på umiddelbart. Kan dette her kombineres på andre måter enn vi har sett før? Altså, kan vi se alt dette her tett i sammenheng, og så få til mer sammen ved å få mer sånn laksekapital inn i den landbruksbaserte matverdikjedene? Ja, altså, som jeg var inne på, så i hvert fall så ser man jo på kobling på tvers der, da. Altså innenfor områder som for eksempel det vi sa på fôrsida og sånt, hvor det går an å tenke seg noen utvikling der. Altså landbruket er jo har jo en utfordring, tenker jeg, for det er jo en stor omstilling som bør skje i norsk landbruk. Og så har vi jo, kan vi si, vi har et godt utgangspunkt på den måten at det er jo ganske bærekraftig det norske landbruket hvis du sammenligner med andre land, da. Hvis man virkelig skal ta steg, så krever det jo også endringer i hele virkemiddelapparatet. Og landbruket er jo veldig styrt av de avtalene som ligger der. Mens oppdrettssiden, den eksisterer jo fullstendig utenfor det systemet. Og er eksportorientert, ikke sant? Så det er jo litt spesielt, vet jeg, de tenker de som driver med lakseoppdrett, at når man sier på selvbergingsgrad, så er ikke laks og sjømat med.
Da er den ganske stor. Det er en egentlig ganske gigantisk, da, tenker jeg. Sånn hvis man tok med den siden der. Så ja, altså, det er ganske, og du kan jo også si at man har forskjellige interesser på noen områder i forhold til, for vi var jo inne på det at hvis du økte bearbeidingsgraden på fisk i Norge, så ville jo det være en veldig bra i forhold til en mindre transport, og var nærmere kilden, ikke sant? Du ville få ned svinnet på den måten også. Men da har du en motpost som er forsvaret av norsk landbruk. Ja, for det, ja. Da er vi inne på EØS-avtalen. Sånn, så du har noen skikkelige... Alt henger sammen med alt. Alt det gjør det. Så det er utfordringen der. Eva, bare, sånn når du har hørt på dette nå, når du... Ja. Hva slags sånn refleksjoner gjør du da når du har hørt de casene presentert? Altså, er det noe du tenker at her er noe som vi liksom virkelig kan gripe tak i morgen og komme videre med fra ditt ståsted? Ja, først, først så synes jeg det var så mye gode eksempel, og det er så mye spesialprodukt som en kanskje ikke kjenner til, som produseres fra matavfall og som er på vei til å ja, bli større og vekst, og det er jo så bra. Jeg synes for alle eksemplene var sånn, her bør det støttes opp rundt. Og ja, det som jeg kjenner best er jo egentlig det som har med mat å gjøre, og grønne folk, og det en får til der, og kanskje en kan nå kombinere med litt flere typer ingredienser inn i de her type produktene, tenker jeg også. For hvis en ser på det her med råstoff fra det marine, da. Det har jobbet mye med det, men det er kanskje enda mer å hente på å få løst noen teknologiske utfordringer, sånn at det kan bruke det til mat. Mm. For det er veldig mange problemstillinger her. Det er en ting dere kom opp, dere, Jord og Ekopro, og bare kom opp dere to, Kara, og så er det bare, det er en sånn, et spørsmål til dere to, da, og til deres forslutt også. Er det nok til alle? Altså, det slår meg når jeg tenker, ok, biogass, det trenger vi, og vi skal karbonisere transportsektor, nå bruker dere til busser her i distriktet. Jeg mener jo at sånne busser bør gå på strøm, og så må de langdistansebussene gå på biogass, der strømmen ikke rekker til, men det er en litt annen diskusjon, men er det, og du vil bruke biogass, eller restavfallet til jordforbedringsprodukter og gjødsel, ikke sant, og Inverta Pro bruker det samme råvaren til insektsproduksjon. Er det nok til alle? Eller hva, altså, vil en av deres på en måte, teknologier og konsepter vinne, eller vil de her litt ulike måtene å gjøre ting på leve side om side? Ja. Hallo. Ja, jeg ser ikke at det er for lite råstoff, PT. Det er jo mange regioner nå som er inne på matavfallssiden som ikke har innsamling. Trondheim er jo en av dem som starter nå. Det vil jo generere ganske mye seg selv. Så har du næringsavfall som ligger der som også en ganske stort volum. Og så har vi er jo inne på fiskeoppdrett. Inn all fiskskiten som havner på sjøen, punnet i merene. Det er enorme mengder, og det er jo ressurser som kan ligge i forhold til fosfor, fangst av fosfor, og kan på en måte resirkuleres. Så vi tror jo på at det etter hvert vil oppstå et nytt produkt som heter resirkulert fosfor, som på en måte går tilbake til der det råvaren og råstoffene produseres. Er det noen som får til det nå, å ta opp til lakseskiten i land og bruke den til noe fornuftig? Gjør det på Frøya? Ja, det tatt jo inn, altså det brukes jo som det var inne på her da, det sendes jo inn til Skongen for eksempel da, og kjøres inn på anlegget der. Skiten går til Skongen til biogassanlegget som Norske Skog har der. Vi er i gang med, vi har veldig lyst til å teste mer på akkurat det der da, for at det er noen sånne konkrete utfordringer knyttet til saltinnhold i de prosessene. Men vi har planer om å sette i gang testing for å se hvordan det fungerer, og på det andre spørsmålet, jeg tror det er mer enn nok avfall til alle av oss. Litt av vår filosofi er å skalle ned anleggene, og få det mindre. Og, altså, vi skal bli flinkere på alt, bygge mindre anlegg der avfallet er, så du slipper å transportere så mye.
Og gjerne, Norge er velregulert, det fungerer veldig bra her. Men nedover Europa er et kjempepotensial. Ja, ja, nettopp fordi den kommer kortere i avfallshåndtering. Ja. EU har satt ned foten, nå må dere ordne opp. Og der er det veldig muligheter for sånn. Du skal få slippe deg med spørsmålet. En ting her, til, først er bare til deg, Bjørn. Altså, det er jo det som ser ut til å være mye av fellestrekket ved de her anleggene, eller de konseptene som kommer opp, er jo at de er skalerbare og ligger nærme. Altså, det er ikke svære sentraliserte enheter. Det ligner mer på internett. Ja. Enn det ligner på Sovjet, for å si det på den måten. Altså, det er relativt små, men skalerbare virksomheter som er knyttet til lokal ressurshåndtering på en eller annen måte. Mm. Det der er jo altså, det er en skikkelig utfordring, ikke sant? Altså, sånn, for det vil jo si at hvis du da skal... Det vil jo si at det er store investeringer, ikke på hvert enkelt, men siden hvis du skal ha mange små, ja. Så blir det jo veldig mye som blir desentralisert, som er bra utifra bærekraftperspektivet, men som kapitalmessig blir dyrt da. Og det er jo litt dilemma, og det mener jeg jo vi ser veldig mye rundt hele lokalmatkonseptene og sånt som er da. At det, liksom du ser jo det er veldig mange aktører, men det er jo veldig vanskelig å få den skalert opp til å bli noe stort. Men når mange små skalerer samtidig, så ser jo det mye raskere enn hvis det er sånne kjempesvære anlegg med 8 års forberedelsestid som... Jo, men hvem tar da den første steget? Nei, det er selvfølgelig, men ikke sant? At det er en skalering og en tempomulighet. Ja. I at det er mange små, ja. Hvis det først løsner. Ja. Er det riktig? Jo, absolutt. Ja. Så det er akkurat den der fasen der. Vi er vel kanskje midt oppi den i mange sammenhenger. Du har et spørsmål. Knut Hovland heter jeg. Jeg har litt mer enn et spørsmål. Jeg er fra den magiske fabrikken i Tønsberg, som er Norges nasjonale anlegg for håndtering av avfall til nye produkter. Så jeg tar et lite minutt, fordi vi har 17 forskning- og utviklingsprosjekt i Tønsberg. Der inngår også biokål, proteinproduksjon, biogjødsel. Og bare for å komme noen kommentarer inn på det som er presentert der. Vi har sopp som den største verdien som vi henter ut. Vi får over 200 kroner kilo på medisinsk sopp. Vi produserer også biogjødsel i samarbeid med Norgesgruppen. Produserer vi noen grønnsaker med negativt CO2-avtrykk. Gjødselproduksjon tradisjonelt er en stor årsak til CO2-utslipp. Og de forsøkene med Norgesgruppen har vist at vi produserer like mye mat på biogjødsel som på tradisjonell gjødsel. Så vi bør snakke mer sammen. Vi samarbeider også med LSU, som er Sveriges landbruksuniversitet i Sverige. Man har kommet mye lenger. Der man utvikler 12-15 matparker som skal leve på byens overskudd av gjødsel. Vi har utviklet et veksthus som ikke slipper ut CO2, som heller ikke bruker energi, som har gjort at Europas største gasselskap, Air Liquide, sponset oss med 1 million i året bare for å være med på utviklingen. Fordi det å lagre CO2 i maten vi et, er et framtidsmål med det vi holder på med. Og om det er nok råstoff, vi er med på et prosjekt i Rogaland. Rogaland er Europas mest landbruksintensive område. 285 000 organisk avfall i overskudd, bare for landbruk og næringssektoren. Sånn at det er mye større enn det som kommer fra matsvinn. Men nedskalering, helt enig. Vi er med i NMBU, leder Europas største urban food-prosjekt. Der bygger vi anlegg integrert i blokket, sånn at du tar alt i toaletter, du tar alt i kjøkkenbenken, prosesserer det i biogass og kjører inn i vårt lukka veksthus. Det bygges nå på Landbruksuniversitetet på Ås, dit folk kan komme. Må også gjerne komme til Tønsberg. Jeg prøvde å få med trøndere der i 4-5 år. Jeg har enda ikke lykkes. Det ledes også av trøndere. Det ledes også av trøndere på NMBU. Så det er rart at vi ikke snakker mer sammen. Men jeg skulle gjerne ha snakket mer sammen med de som har innflytelse her. Bare en kommentar til Havana.
Havana produserer 70% av maten sin inne i byen. Så det viser hvor langt man kan gå med å være lokal produsent. Også til investor. Vi har ingen investorer fra Norge. Vi har fra Schweiz, vi har fra Danmark, vi har fra Holland, vi har fra USA. Sveriges rikeste kvinne investerer 5 milliarder i ny bærekraftig matproduksjon. I Norge tjener de som har penger alt for mye på fisk, olje og eiendom. Så hvis du blir en av de som vil endre det, så snakker vi gjerne sammen. For vi trenger investorer til alle disse 17 utviklingsprosjektene våre. Og jeg vil utfordre deg på en konkret ting. Holla er i ditt nedslagsområde. Slipp ut store mengder CO2. Den CO2-en kan vi sende i lukket veksthus, og vi har varmen, vi produserer mat, de har næringsarealet klart, de har sjekket med kommunen. Så hvis du og jeg snakker sammen, så kan vi lage oss et spennende prosjekt. Det er kjempespennende. Det sitter jo en gjeng på Hurdalssjøen om dagen og sonderer. Og jeg tenker at det er jo mye, altså veldig mye av dette her er jo ting som helt klart vil vokse fram uten at det er så mye politikk som trengs for å støtte det sannsynligvis. Men samtidig så er det jo spørsmålet, er det noe som kan, altså kan tydeligere retning, mer samordning, mer politikk på riktig lei, ta tak i en del av disse tingene her og løfte det opp mer nasjonalt? Altså, ta en runde på dette slutt, fordi at den, vi ser, altså jeg så nå var det i helgen, så gikk det en melding om at Rema 1000 i Danmark, de skal nå slutte å selge flybårne frukt og grønnsaker i dine danske butikker. De skal ta den produksjonen nærmere. Enten det er blåbær, eller det er sopp, eller hva det er, altså, hva det er for noe, vet ikke jeg. Men poenget er, de skal da altså ta den, de skal slutte å selge flybårne matvarer. Da. Og den trenden i retning å ta ting mer hjem, uten å liksom bli mot EØS-avtalen og mot at vi skal handle alt mulig, den er jo supersterk. Og spørsmålet er da, er det noen muligheter her til å se dette her i en politisk sammenheng? Og er det i den sammenhengen noe vi kunne ta med oss herfra og spille inn mot Hurdalssjøen? Kan dere ta en runde på det helt til slutt? Og den må være kort. Ja. Ja, hvertfall det vi ser, det er jo at at det snakkes veldig mye om hydrogen og det som lager langt frem i tida, og så glemmer vi lavthengende frukt, sånn som det er blant annet vi holder på med. Så det drukner i det politiske om det som kommer om 10 år, 5, 10 og 20 år. Plukk lavthengende frukt, så oppnår de målene sine. Det, og kan si i hvert fall vår sfære, biogass er en begrenset ressurs, men faktisk ta i bruken da. For oss så tror jeg det er viktig at man slipper til små virksomheter. Altså når vi snakker om avfall, ikke lås det i avtaler i 20 år, fordi at man ønsker forutsigbarhet. Det er ikke noe som er forutsigbart. Man må ta risiko, slipp til små virksomheter. Det er masse ny teknologi på gang, og masse løsninger som dukker opp. Derfor er det viktig at vi prøver å se litt fritt på det. Ja, jeg tenker på at man må jobbe enda mer på tvers, både fagdisipliner og industri og studenter, og klare å se helhetlige løsninger på og masse strømmer og kvalitetsstrømmer og den biten der. Det tror jeg blir kjempeviktig fremover. Ja, det er mye å hente på å virkemiddelapparatet til å fungere på de områdene vi snakker om her nå. Altså, jeg synes det er alt for mye som blir bare spredt rundt, ikke fokusert. Og så, er det nok å skape prosjekt, og så skaper man, finansierer man et byråkrati i stedet for at det går inn og virkelig blir ført inn på de prosjektene som resulterer i noe, og da må man få til, som du sier, mye mer samarbeid mellom de ulike fagområdene også. Så vil jeg jo bare si også, jeg har jo en kjeppest her da, at den norske forbrukeren må jo også skjerpe seg litt da. For det er klart, hvis det er grillribba til 1990 hver sommer som er standarden, så får vi en utfordring altså over tid her. Så det vi kan gjøre nå, vi også. Da skal du få ordet om et øyeblikk, Jon. Jeg skal bare avslutte med å si at jeg blir så glad over den grønne folkhistorien. Ja. Og vi bor sånn til i Oslo at jeg bor i et område der det er kryr av studenter som da går til Rema 1000 og plukker de grønne folkeproduktene. Så det er jo noe med det at da, altså, fremtidens bønder skal jo også produsere for en kundegruppe som kanskje heller vil ha rødbetburgere enn grillribbet 1990. Ja. En egenannonse.
Vi i Klimastiftelsen Energi og Klima, vi produserer jo og formidler jo mye greier hele tiden. Veldig stor oppmerksomhet nå om alt som har å gjøre med EUs grønne giv. Vi har samlet sammen penger slik at vi har etablert en egen Brussel-korrespondent som nå skriver mange ganger i uka om ting som knyttet til rammebetingelser i forbindelse med EUs grønne giv og all den regelproduksjon som da kommer i bøtter og spann da, og vil innvirke på norsk næringsliv og politikk i stor omfang. Så følg med på det. Det var en gang. Vær så god, Jon. Tusen takk skal du ha. Da skal vi runde av. Håper flere enn meg har fått ny innsikt i dag. Det synes det har vært en veldig spennende dag. Interessante mennesker som har delt med oss. Også ikke minst så var jo håpet at dette skulle være starten på noe i Trøndelag. At vi skal for eksempel finne litt bedre løsninger enn å brenne en 30-40 000 tonn med matavfall i teknologihovedstaden Trøndelag. Jeg mener jeg hørte Eva åpne opp for blå folk. Var det ikke det hun sa? At vi skulle utnytte... Da kommer blå folk, og hvis jeg hørte riktig, så var det også sånn at Bjørn snakket om at han kanskje kunne sette opp et venturefond som kunne ordne opp i et sånt. Var det... og så håper jeg mange engasjerte mennesker her ute spiller inn til oss hvordan vi skal fortsette dette. For dette var et forsøk på å få et lite innblikk i et veldig stort felt. Vi vil veldig gjerne høre fra dere hvis dere har tanker om hvordan vi skal gå videre, for dette må vi gå videre med. Så hjertelig takk for oppmøtet, takk for i dag, og så jobber vi videre med dette sammen. Takk.